Ytterst i verden, ytterst i vest, kan hende det seiler skute. Kan hende det seiler tilfeldig som gjest. Kan hende det står der ute. Uansett trenger du et pont som fast, da du frakter de skjønne last. Det nok alt du står der og brenner, en trofast gammel venn. Har du fyr? Har du lekte langs din vei? For Herren sa den og jorda var til. La det bli lys, og det ble. Så sette han sol og måne og stjerne opp, sånn at vi kunne se dem. Men de som han glemte i skapning, det er Chopin. Men jeg måtte ha øvd på forhånd. Ville du forstå musikken min før alvor snart? Jeg snur meg for å se om du skal gå. Og hva er mektig som stormen som hersker over? Jeg skulle ikke representerte i stort, imponerende stort antall, kjære Ellen. Det er stor ære for meg som rådmann å kunne åpne utstillinga her på galleriet. Nelly, den tredje i rekka. Det er som regel ordfører og kultursjef som får sånne oppdrag som dette. Nå var de forhindret i dag, og da fikk jeg sjansen. De har bedt meg hilse så mye og gratulere med dagen. Øvre Eiker er en rik kulturkommune. Vi er heldige som kan oppleve kunst og kultur på mange arenaer og med mange uttrykksformer. Vi lærer og utvikler oss i møte med det som utfordrer, og kanskje det som vi ikke skjønner i første omgang. Og vi kan rett og slett bare glede oss over det som er pent og vakkert å se på. Årets utstilling er variert og med mange ulike uttrykk. Følgende kunstnere bidrar i årets utstilling. Det er Per Heimli, Bjørg Thoralsdottir, Thor Rafael Rål, Kari Elisabeth Haug, Anja Cecilie Solvik, Marianne Rudi Næss, Hilde Knudsen, Arve Tollan, Bjørn Kordel Eriksen og Ellen Aaby selv. Og dessuten utlånte verk fra kunstsamleren Ars. Ramma rundt årets utstilling kunne vel ikke vært bedre. Flott sommerdag. Masse folk. Frodig og vakkert kulturlandskap. Og et skattkammer i en velholdt låve. Det er en stor ære å få lov å erklære årets utstilling på Galleri Nelly for åpna. Så har jeg en liten blomst til Ellen fra Øvre Eiker kommune.
Gratulerer med åpning. Tusen takk. Dette var jo kanskje mer folk enn du hadde regnet med. Ja, absolutt. Det er kjempebra. Hva er folk kan forvente seg å se hos deg i år? I år er det et fyrverkeri av farger og kunst. Altså, veldig, veldig variert. Veldig mye farger. Alt fra foto med Per Heimli. Han her nå i egen person. Bjørg Thorhalsdatter, veldig kjent med litografier. Altså, det alt fra foto. Arve Tolland med sine ullbilder. Allerede solgt en par stykker 5 minutter siden vi åpnet, tror jeg. Akkurat. Og lokale, Bjørn Cordell Eriksen. Kjempebra, veldig fin utstilling. Og så, ja, mine egne bilder i fjøset. Ja. Per Heimli i møkkakjeller. Ja. Hvordan er det med åpningstider, og hvor lenge kommer utstillingen til å henge? Utstillingen kommer til å henge i 8 uker, og det er siste dagen er 3. i 8. august, ja. 3. august, og det er oppe fra 12 til 17 hver dag. Bortsett fra mandager er det stengt. Ja. Men i morgen holder vi oppe. Ja. Så da er det mulighet til å få komme og se kvalitetskunst? Veldig. Jeg har et Kai Fjell-bilde her. Jeg har fått tak i noen ferdig noen finne bilder. Eva Langås og Gunn Våtstad, mange kjente også i tillegg til de 10 kunstnerne jeg har her. Da. Så det spennende. Ja. Det tre sesongen du har oppe nå, kommer du til å utvide driften, eller er det bare sommeren? Det blir vel bare sommeren. Ja. Det gjør jeg. Og nå har jeg vel tatt i bruk det siste rommet, nå har jeg ikke flere rom igjen. Nei. Og da må jeg bygge ut loven, og det blir det nok ikke noe av. Nei. Nei, men antall kvadratmeter er jo relativt stort nå. Da. Ja, det drøye 400 nå. Så nå ble det laget en liten kafé. Jeg hadde et lite rom, og da ble det en liten kafé i gammel stil etter besteforeldrene mine smøbler og ting og tang. Ja. Nei, men da får vi ønske lykke til med sesongen. Tusen takk, det ser veldig, veldig lovende ut. Ja, kjempebra. Jeg har ikke vært inne på hele tiden, så det er sikkert. Ja, hvor er det? Det er her. Jeg jobber med å få plastrening.